Marius Høgdal, hvorfor bommet du på lobben alene med keeper? Nei, det var en bra redning der. Jeg slippet han litt enda høyere da, så jeg har gått inn. Tok ikke mange minutter før målet kom del. Hvordan vil du beskrive den situasjonen? Nei, det var ikke så vanskelig oppgave. Det var en bra prestasjon av Sondre, som drar seg fri og skyter på keeper, så det blir rett ut. Sondre har altså 5 mål og 1 assist i dag da? Ja. Målven 7-1, første omgangen, sett opp mot andre omgangen. Hvordan vil du vurdere de to 45 minutterne? Nei, jeg synes i andre omgangen så trer vi opp mye bedre i midtbaneledet. Vi får rettvint indre løperne i større grad. Jeg synes vi spiller litt for langt i første omgangen. Så ja, alle forbedring i andre omgangen. Skåring, det er like artig hver gang. Det er jo ikke første for året, så vidt vi husker. Det er jo ikke det. Nei, det var i serie, var det kanskje. Mot Levanger fikk du en nettkjenning. Ja, en i køppen. Ja. Sesongen hittil har gitt oss 7 seire og 1 tap. Hvordan synes du vi har fremstått hittil? I starten av sesongen synes jeg det var veldig bra. Da spilte vi mye bra fotball og hatt en liten annen periode i siste nå. Men skåret masse mål i dag igjen, og så tror jeg på vei oppover igjen. Og det var vel som du spådde. Du hadde jo dagens ord på spillemøtet. Ja. Eidsvoll-turen, neste utfordring. Hva tenker du om det kampen? Nei, det blir en hard kamp, det. Tett og masse dueller. Ja, vi skal vise frem i samarbeidspartneren våre, ser vi. Snart tenkt. Marius, din egen innsats hittil i sesongen. Hva synes du om den? Nei, helt grei. Jeg ønsker litt mer spilletid, men ja. For noe håp det er resten av sesongen. Det var tøff konkurranse. Ja, det var veldig tøff konkurranse. Spesielt på midtbanen, så veldig mange gode spillere. Tips for Blink Eidsvoll på tirsdag? Jeg tror det er 2-1.